og kamerater. Det var jo fint det Flåten sa. Han minnte meg da han sto her oppe som en skikkelig skute. Og så har vi sett når han var inne i disse tariffmøtene, når han tar arbeidsgiverhanda i. Han har styrke for å klemme dem så pass at de skjønner hvor de er. Og ifra det ene til det andre, men angår dette her med å få bukt i anbudsgivninga. Så det vi må få til der, det at vi får innsynsrett, og ikke bare det at vi må få den, men det må stå i papirene at vi skal ha den. For da må de jobbe litt tettere opp til tillitsvalgte på byggeplassen. Og det gjør også det at vi kan komme inn og ta underentreprenørene når de driver på og hersker med oss. Liksom bare, og de tar underentreprenører og tar hele pakka. Da har ikke vi noe annet å gjøre, så trekker våre folk unna når det virkelig går på fornuften løs. Og det erfarer vi rundt i dagens samfunn. Og så har vi dette her med veiutbygging. Det er jo litt skremmende. Når du bygger en vei, så kommer det noe vi kaller for avviksmelding. Det er så tjukk, så dette arket her. Da skriver de avvik på tykkelsen på bærelagene. Behøver ikke fart til Japan for å oppleve tsunami. Ta dere en tur på Riksvei 2 og E6 nordover. Det er resultatet. De har skrevet avvik på et sånt papir. Og så bare fortsetter. Takk. Kan dere tenke gjennom det?